Ja, nå ønsker jeg dere hjertelig velkommen hit til Slottvikrennet. Jeg håper dere får en trivelig tid framfor TV-skjermen. Simon, Slottvikrennet, det har jo et sånt jubileum I år. Det det femte rennet her. Hvis du ser noe sånt tilbake på de rennene som har vært, hva vil du da si? Jeg sier det at det har blitt en fantastisk utvikling ifra vi begynte. Og nå når vi har fått den karusellen først I Mo I Rana, og så her, og så opp I Bardu, for alle de tre olympiske vinnerne, og fått til noe sånt, det vises jo at det Kjent løper fra Nord-Norge, fra Bardu-IL, startnummer 46, Fred Børre Lundberg. Årets Norgesmester og nummer 2 I World Cup, etter Keiichi Ogiwara. Skal vi se, 48,5, tangering av bakkerekorden, som en tolering har. Med det kjærte, startnummer 48, vinner av Slottvik-pokalen til Odveie I fjor etter tre seire på rad. Trond Einar Elden, Namdalseid IL. Vant på Mo for to dager siden. Også 5 meter. Fabrice Guy, Frankrike. Også 4 meter. Den opper igjen, og det ingen hvem som helst. Verdensmester, olympisk mester, kretsmester og litt av hvert. Tom Sandberg, Moskilag. Og han hopper ikke vestig. Og Tom med sine 37 år hopper 42,5 meter. Her står vi da med Morten Åheim, bakkerekordinnehaver. Hvordan liker du det her rennet her I Valnesfjord? Nei, det går ikke så veldig tid til det I hvert fall. Det bra å være her I Valnesfjord, jeg håper. Ja. Jeg kan få et lite intervju med Fred Børre Lundberg. Ja, da. Ja. Du har bakkerekorden sammen med 12 år gamle Thomas fra Mo. Er det ofte at du, morsen, ja, er det ofte at du har delt bakkerekorden sånn med 12-åringer? Nei, det ikke ofte at jeg har sett bakkerekorder, så om jeg må dele den, så synes jeg det helt greit, særlig når jeg en 12-åring. Ja, det hyggelig. Ellers så trives du I Valnesfjord? Ja, det litt dårlig vær, men ellers så trives jeg bra, ja. Da spør vi Trond Einar Elden om vi kan få et TV Valnesfjord, kan få et lite intervju. Du har nå hoppet to ganger, men ligger vel kanskje litt langt etter Fred Børre Lundberg. Tar du sikte I år, også I år på seieren her I Valnesfjord? Ja, det blir litt for dårlig hopping I år, tror jeg. For å ta seieren, men vi får prøve å trøtte siste gangen. Ellers så, dere kommer med god vær hvert år dere her? Ja, det kjempefint vær, så det topp det. Fabrice Guy, this is from a local TV. How do you like it here in Valnesfjord? For me it's very nice because we don't have snow in France. And now it's for fun with Norwegian Nordic Combine and Japanese, and it's very good. Thank you.
Ja, vi TV Valnesfjord spør deg, hvordan du fornøyd med hoppinga i dag? Nei, første var brukbart fornøyd med, men det siste var ikke noe særlig. Ja, skal du det tok det du broren i år, eller? Vi får en prøv. Fred Børre har jo hoppet veldig godt i dag. Ja, ja, bra første hopp, så vi får se. The local TV station here asks Kuno, how do you like here in Valnesfjord? Valnesfjord? Always nice weather. It's here always nice here. Weather? Yes, every year when we have this competition, it's a nice weather here. I thought it's not so good snow now. It's because it's April now. It's April. And I thought more wet snow, not like this. No? So yes. So I went skiing up to the mountain. Maybe that one with Tom and Boyd, Trond and Beate. It's unbelievable, nice. Thank you very much.